Hovedpersonen i boka mi, eller i alle fall den tilsynelatende hovedpersonen i boka mi, heter Tonje Glimmerdal. Og er snart 10 år. Og er dronning av Glimmerdalen. Hun er en sånn uteunge. Faren slipper henne ut om morgenen, og så håper han at hun kommer igjen til kvelden. Og så er hun veldig mye i lag med en gammel biske småbruker som heter Gunvald. Og han lager problem i Glimmerdalen. Han ber på en stor hemmelighet. Og den kjempestore hemmeligheten kommer til Glimmerdalen og lager kludder. Den aller viktigste setningen i hele boka, det er at det aldri er ungene sin feil. Når dumme ting skjer, når relasjoner blir vanskelige, eller forhold mellom voksne unger eller voksne og voksne, så er det aldri ungene sin feil. Man kan aldri klandre unger, og hvis en gjør det, så gjør en noe veldig feil. Ja. Det er den eneste setningen som står i kursiv. Men nå høres den veldig alvorlig ut. Det er jo veldig mye tull og tøys. Og morsomt. Det er bare at i botnen så ligger det noe som jeg synes er litt viktig å få sagt.